Kushina og Russland Goncharov. Og til slutt skal vi få den glede av å se Europamesterne og de olympiske mesterne, nemlig Tatjana Nafka og Roman Kostomarov fra Russland. Fantastisk tolkning dette av Georges Bizets Carmen, og dette paret var helt suverene i fjorårets sesongen. Vant både EM og OL, men la altså opp etter OL og deltok ikke i VM. Det litt vemodig, synes jeg, at vi ikke skal få den glede av å se dette paret videre. Solid skøyteferdighet og fantastisk innlevelse. Ja, det et herlig par, og Carmens